Programmet presenteres av Meglerhuset Relé, Gasco, Regina Parfumeri og Haugli Bakeri. Du visker en. Staveland har gått gradene i vamp. Han startet som trommevikar og spilte piano, keyboard og gitar. Odin viste seg å være en flinke musiker, men han hadde flere talenter. Han skrev låter. Noen var kanskje litt overrasket da han ble frontfigur og vokalist på Liten Fugl. Og ikke nok med det. Ok, kom inn her gutter, så hører vi på det. Han erstattet Espen Lind som produsent. Jeg kan se det nå. På de siste singlene og platene er det Odin som synger mest. Noen spør hvorfor ikke Jan Ingvar synger mer. Han var jo lyden av Vamp, sånn som de husker før. Hvordan har Odin fått denne rollen i Vamp? Noen kan kanskje tenke at det er fordi han er sønn til Øyvind. Men de som kjenner han vet at han nok ikke har fått Vamp-karrieren servert på sølvfat. Odin er et helt spesielt talent. En hardarbeidende fyr som har fått jobben fordi han er god til han. Med en fryktløse holdning tar han Vamp videre. For en ting har vi lært. Vamp skal ikke forbli det det har vært. Odin Staveland var 6 år da Vamp startet opp i 1991. Lite visste han da at det var musikk som skulle bli hans vei i livet. Men Vamp-minnene har han enda med seg. Det første jeg tenker på er en eller annen konsert i festiviteten. Altså, jeg er usikker på om det var den første de gjorde, eller om det var noe annet. Men for meg så føltes det ut som den første konserten deres. Med Jan med kanskje enda lengre hår enn det jeg har. Og Kallo hadde jo langt hår, så stod de der i vest. Og jeg vet ikke hva det var for noe, men det føltes som et stort øyeblikk da, å se sin far på scenen på det tidspunktet. Etterpå så har jeg liksom ikke en... Da var det litt mer normalt. Alle andre ganger jeg tenker på Vamp-konserter, sånn, så var det sånn det var, sånn det er. Og så tenker jeg mye på Uthuset, der jeg vokste opp, for der øvde Vamp. Så det er kanskje de to tingene som er mest distinkt knyttet til Vamp da. At faren min satt i stua og lagte musikk mens han skulle sove. Ja, fine ting å tenke på. Han var jo fotballgutt da. Og distré, for han var pytteliten. Han var jo ikke noe praktisk anlagt. Tvert imot, helt håpløse. Og han elsket å være ute i regnet, og elsket når det var mørkt og han kunne gå ut i regnet. Så vi hadde alltid en kveldstur før jeg måtte sende han i dusjen, tørke han opp og hive pyjamas på han og legge han. Det husker jeg fra Odin sin oppvekst, liksom. Og at han kjempedistre og hadde lite kontroll på beina sine, så han snofflet og skadet seg hele tiden. Hvis han ikke hadde ball mellom beina, derimot, da hadde han kontroll. Så vi trodde jo idretten skulle ta han. Det gjorde vi. Odin var en svært lovende fotballspiller og debuterte for FKH allerede som 16-åring. Men en skade som ikke ville leges gjorde at fotballinteressen dabba av. Jeg skjønte så mye av hva jeg var interessert i. Jeg spilte bare fotball på en måte. Og så hadde jeg trommesett, fikk trommesett når jeg var 4 år. Og spilte litt på det. Så det var egentlig ikke før jeg begynte på videregående, at jeg ble bitt. Og kanskje mest av det å lage musikk da. Og så kom spillingen som et resultat av at jeg traff andre som spilte instrumenter. For det er jo noe med det da, at jeg er nok... Jeg er veldig disiplinert, ikke det, men det er lettere å bli dratt med i noen når du har flere som er interessert i det samme. Og så kan du gjøre det samme med deg, og skape noe samme med deg, og så...
I den klassen jeg gikk på barneskolen, så var det ikke så mange andre som gjorde, spilte noe. Så det var jo et sånn vendepunkt for min del av videregående. Odin var med i bandene Monopol og Haugesund Pop Ensemble, som var særs populære på Haugalandet. Ikke bare utviklet han seg som musiker og komponist, og sosialt, ifølge pappaen. Han var ganske genert i ungdom. Han var liksom ikke ute på byen og sånt i ungdommen heller, noe særlig. Han var vel på musikkgymnasiet at kompisene klarte å lokke han litt ut. Og jeg husker jeg fikk melding fra kameratene hans da, når de var på en London-tur. Da var Odin passert 19 år, tror jeg, 18-19 år, og da hadde han tok sin første øl. Så han hverken røykte eller drakk eller noe sånt, men så da var liksom, da var kameratene stolte om å melde det til far til Odin, at nå skal du se det blir greia på det, da han drukket sin første øl. Det er litt usikkert hvor mye ølen i London hjalp, men holdningen hans derimot, den skulle ta karrieren videre. Både av fotballen, musikken og de hjemme hadde han lært én ting. Du får det ikke til hvis ikke du gjør litt mer enn det du egentlig orker. Det er kult, det kan du dra med deg i andre ting også. Den disiplinen der. Og det gjør du nå? Ja da. Men det går utover alt annet da. Jeg er veldig ensporet. Veldig dårlig på alt annet enn akkurat det jeg fokuserer på. Mm. Musikken kom naturligt for Odin. Kanskje ikke rart når du vokser opp med flinke musikere som øver i uthuset. Odin var gjerne innom og spilte med faren, og var ikke vanskelig å be om han kunne bidra. Jeg hadde jo så mye glede av han med, når det gjaldt musikk og sånn. Han diskuterte og spilte sammen med han. Og jeg har lett der alle har lett. Bakom hver velbrukte plog. Og derfra kjenner vi historien. Odin ble medlem av Vamp i 2008 og bidro på trommer, tangenter, gitar og vokal. Han var ansatt på lik linje med de andre innleide musikerne. Musikalsk så er han en veldig god tilvekst. Det er han. Han er tenker annerledes, han er smart, han er uredd, han er frekk, han har en god stemme, han er veldig musikalsk. Og han er ikke en sånn pugge-pugge-mann, så han, du vet jo, han finner alltid nye valører på ting i forskjellige situasjoner. Odin er en makeløse fyr. Han er liksom litt grenseløse da, når det kommer til både uttrykk og musikalitet. Fordi han, jeg tror han liker forferdelig mye. I hvert fall det som jeg vet. Så liker han musikk som jeg ikke hadde trodd at en fyr på så ung alder skulle være så begeistret for. Så det er imponerende. Jeg tror vi kan si i dag at han er en produsent. Han produserer ikke bare plater, men han er en produsent. Han er opptatt av å finne en retning på prosjektene han holder på med. Han tviholder på det. Han klarer å utvikle artisten. Han klarer å utvikle musikerne til å gjøre det vi har blitt enige om. Det skal kanskje være målet, da. Så for meg og Vamp, og jeg tror for mange av de andre musikerne i Vamp, så betyr Odin ganske mye. Jeg vil være det rolige regnet når hun har glemt sin paraply. Jeg vil være den heldige droppen som renner på nasen hans. Odin har vært Vamp sin produsent etter bruddet i 2014. Det var et stort ansvar Øyvind ga sønnen sin. Ja, det er jo inspirerende å ha en som er så tett på henne, som bestemmer seg for at det kan jeg få lov til å få et lite ansvar her.
Det må jo bety at han har olikt en del av de andre tingene jeg holder på med. Og sett så at det kan kanskje være lurt å sparre med en som tenker på en annen måte. Odin hadde jo da produsert noen andre plater også, som både hadde fått gode anmeldelser og til og med var spillemannsnominert og sånt. Og jeg hadde god erfaring med Odin som en produsent på noe filmmusikk som vi lagt sammen. Og det var et nytt ensemble på en måte, som satt der og hadde tid til å gjøre det. Og det enda opp i platepopulær som fikk helt ville kritikker. Det er veldig raust, kjemperaust. Og Vamp er jo et sånt prosjekt som har gått veldig bra kommersielt. Det finnes jo folk som er ekstremt mye mer kommersielle enn det jeg er. Jeg er jo kanskje ikke så veldig kommersiell, sånn, egentlig. Så det er jo tøft det jo, at du tar det... Du går fra kanskje Espen Lind da, til at jeg produserer neste plate. Og da... Du vet jo hva som kan skje mellom det her, liksom, i forhold til... skifter fokus. Og jeg synes det er ganske tøft gjort. For du kan jo fortfarlig, hvis du selger litt mindre, eller, så kan du få en sånn negativ følelse. Hvis du har det fokuset, da. Hvis du følger det fokuset, liksom, hvor populært det blir, eller hvor mye det blir spilt. Så det synes jeg er tøft, og nok kan være nødvendig for å holde på såpass lenge. Jeg vil være det roliga regnet som får min elskede i søvn. Så vil jeg stå på skrågen og drømmen som ei søyl av stigende sol. Så instrumenteringen i Vamp har alltid vært viktig. Du ble veldig vant med felen og fløytene og måten Torbjørn spilte gitar på. Liksom. Men det finnes jo andre måter å gjøre det på. Så etter hvert sånn, så kan jo det bli litt sånn uint. Interessant, bare fordi du føler du har hørt det, selv om du er dødsbra spilt, og selv om det er veldig flott linje, så bare det kommer en trøtthet inn i det, da. Og benytter seg av flere i bandet, og kanskje la ting hvile litt, og skifte litt fokus. Det viktigste er at det føles ferskt. Hvis noe føles ferskt, så tror jeg ikke folk tenker over at de har hørt det instrumentet før eller sånt. Men du må jo selv føle det ferskt for at det skal føles ferskt for andre. Så du må bare finne den veien der. Og det vil jo variere fra år til år eller uke til uke. Det har alltid vært mye folkesnakk om vokalistene til Vamp. Hvem de liker best. Og noen spør seg gjerne om hvorfor ikke Jan Ingvar synger mer på de nye låtene. Jeg tenker liksom sånn som Vamp har vært, så viktigste er den driven. Jeg tenker driven til farmen er liksom det viktigste. Og så er han selvfølgelig viktig, Jan, med alt han har tilført. Og har jo liksom en av de kuleste stemmene som er der ute. Men konseptet Vamp har liksom funket om han har vært med eller ikke. For meg personlig synes jeg jo det er fantastisk å høre han synge Vamp-ting. Men det virker som om det er så mye som funker i den verdenen der. Si litt om det, og da skulle instruere faren din. Og liksom ha litt instrukser på høvdingen. Hvordan er det? Altså, vi har jo samarbeidet i ganske mange år nå. Så den der far-sønn-rollen har nesten blitt visket ut. Men, klart, jeg legger meg på litt sånn suttrete linjer, sånn at det blir slitsomt å diskutere med meg. Og så ender det opp med at jeg får sånn cirka viljen da. Ja. Kan du se, altså du kjenner han jo godt, når han da står og gjør et eller annet strekk med på et instrument, kan du se på når du ber om for mye liksom? Ja, du kan se forbundet ofte med en liten sånn sik-sak-mån, litt sånn tegnetserie. Og så pleier han kanskje å kaste han en fløyte han spiller med eller et eller annet. Det er ganske tydelig. Ok. Hvordan er det for deg da, å få instrukser fra han som du som har skiftet bleier på? Plutselig skal han sjef over deg. Nei, det kan være tøft det.
han har funnet ut hvordan han liksom skal få opp energien i studio i hvert fall. For hvis han ikke helt fornøyd, så kan han kanskje si ting som at nei, nå låter det litt for mye Norge rundt her. Og da snakker han til meg som har liksom fornyet vignetten til Norge rundt. Eller han kan si, jeg synes det låter alt for mye dokumentar, dette går ikke. Og hva betyr det da? Musikk, altså som bakgrunnsmusikk til dokumentarprogrammer og sånt, så det har jo vår musikk blitt brukt en del til. Så, men han har jo sant, han har jo helt rett på en måte da. Men han tråkker litt på tærne når han sier sånne ting. Og da skjer det i hvert fall noe. Da kommer vi frem til et eller annet. Og han skal jo passe på, som produsent skal han jo passe på at vi ikke står stille i vamp, at det der er en framdrift, og at vi kanskje skal utfordre litt, vi skal bruke litt andre instrumenter, vi skal låte litt annerledes enn forrige gang, uten å miste identitet og sånt. Det er hans oppgave. Og det tror jeg han får til når han gjør sånne ting. Ja. Da skjønner vi i hvert fall hvor han kan mene sånn noenlunde. Jeg står på skrågen og drømmen som ei søyler av stigende sol. Far og søn Staveland har funnet ut hvordan de kan jobbe sammen, selv om de er ulike som personer. Det er nok det som er bra med samarbeidet også. Om det kommer en dag der Odin skal overta Vamp, er nok ikke aktuelt. Neida, det kunne jeg ikke. Det er liksom, det er far min sitt prosjekt. Så det er... Men jeg kan være med å farge det. Jeg kan være med å være en sparringspartner og ser på liksom, når jeg produserer det, så ser jeg på det litt som kanskje være med å regissere det i en retning. Prøve å hjelpe å gjøre hans tanker tydeligere og kanskje føre mine tanker inn i det og gjøre det til et eller annet distinkt prosjekt. Så jeg tror det er jo litt nødvendig når du har holdt på i så mange år som Vamp, at det til langere tid det går, det er kanskje mer distinkt det bør platene være, da. For det er lenge. 30 år, da. Det er ganske lenge. Jeg rysser navnet ditt! Jeg rysser navnet ditt! Høg skuldre katter! Våte, tomme gater, ta meg til P-trapper. Jeg rysser navnet ditt! Jeg rysser navnet ditt! Inn! I bilene i byen. I bilene i byen. Det kvita, det svarte. I stedet for punktet mitt. Utenom Vamp har Odin sitt eget soloprosjekt, der han har gitt ut platene Mellom husene og Silla Jazz. Et prosjekt som er noe helt annet enn det vi er vant til fra Vamp. Soloprosjektet har jeg liksom tenkt at her må det være minst mulig armer på det. Det skal liksom være mest mulig meg. Mens Vamp er mer et band, sånn, så da kan du tillate deg å benytte deg av den ressursen det er, at det er flere. Og selvfølgelig at mye av stoffet fra start har kommet fra en annen. Så det, jeg har liksom tenkt på mitt eget som sånn, et veldig rent produkt, at det skal være mest mulig i meg da. Internasjonalt over måten å tenke på, måten å sette det sammen, veldig utfordrende og interessant, og samtidig så haugesundsk som det går an å få noe. Nei, sånn i tillegg til at han er helt vanvittig distre, så er han utrolig klar i hoven når det kommer til skaper prosessen, altså både musikalsk og tekst og sånn, så er han jo, jeg synes han er veldig unik. Ingen som lager sånne ting som han, føler jeg. Han er vågal og tar sjanser, så på ene side så skriver han liksom en liten fugl som er jo rett hjem i alles hjerter, og samtidig så holder han på med det prosjektet som, han, som jeg er med her da, som er så outrert. At det er helt på grenser og sånt, men han er vågal, altså. Skikkelig vågal. Og det er derfor han jo liksom toucher bort i genialitet innimellom, altså. Blå, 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 blå.
Det er kjempegøy. Ja, at han driver med ting som er såpass friske og gjør det på en uredd måte, og med den selvtilliten han gjør det. Det er jo sånt, sånt vil vi se ungene våre, at de har det kjekt med det de holder på med, og at de bærer med seg en selvtillit og tro på det de baller med. Ikke nok med soloprosjekt og vamp. Odin har også jobbet med musikk til teater. Men uansett, det er nok vamp som er hovedjobben til Odin. Med sine 36 år er han erfaren i musikkbransjen og har lært mye. Det meste av mitt voksne liv har jo vært i vamp. Jeg har jo lært meg at selv om jeg har suksess med noe, så er det ikke dermed sagt at det er enkelt å hver dag en fest, for det er det jo ikke. Det er like vanskelig da, eller like mye utfordringer, men andre type utfordringer. Så jeg har jo blitt veldig mye tryggere på meg selv, sant, på den perioden, for jeg har liksom ositt det greiene der da, altså hva som betyr noe, hva som ikke betyr noe. Jeg har blitt veldig bevisst på liksom, at det, hvis ikke jeg trives med det jeg holder på med, så er det jo... Jeg driver ikke på musikk for å tjene penger. Da må jeg gjøre noe annet. Så jeg må hele tiden på en måte være motivert og finne en måte å motivere seg selv til å gjøre det, ellers er det jo ikke noe. Mens man hopper av. Og så har jeg blitt kjent med veldig mange skikkelig bra folk. Og så har jeg jo blitt kjent med det å være i konflikt med noen. Og hvordan skal jeg løse det uten at det liksom blir for... for vanskelig. For det er jo, en jobber jo veldig tett når en jobber med å skape ting og reise sammen og sånn. Ja, litt opptatt i å reise. Programmet presenteres av Meglerhuset Relé, Gasco, Regina Parfumeri og Hauglie Bakeri.